Mange lurer på hva tidligere statsminister Kjell Magne Bondevik fordriver tiden med, og hvorfor han er så sjelden å se på MFK-kampene. Unnskyld, Bondevik, er det mulig å få et intervju? Ja, det passer. Er det fra CNN, kanskje? Nei, det er fra Sporten på TKTV. TKTV? Altså, sendes det også i Molde? Ja, det gjør det. Ja, da må jeg sette på denne solbærsafta og denne. Ja, Bondevik, jeg lurer på en ting. Du har ikke vært så synlig etter at du gikk av som statsminister på Molde stadion. Hvorfor ikke? Nei, det er gode grunner for. Jeg prioriterte energien min på det nye fredssenteret i Oslo. Ja, kan fredssenteret lære noe av norsk fotball? Ja, det er ingen som helst tvil om, ikke minst av landslaget. Altså, det løsner jo aldri et eneste skudd. Hvorfor gikk du av som statsminister den gangen? Ja, det vil ikke svare på noe. Vær snill å slå av mikrofonen nå. Slått av? Ja. Dagfinn, rop til Valgjerd og si at rødvin begynner å bli kald.